Ja, René, vi savner deg i VG. Skal jeg gjøre noe for å få bildet, eller kommer det av seg selv? Tommel opp. Det funker. Ok, jeg skal snakke litt om dette prosjektet sammen, vet vi mer, eller hjelp oss å granske. Og utgangspunktet var jo disse sakene rundt tildelinger, Lysbakk-saken, som gikk i februar og mars. Jeg var faktisk litt fram for å se selv. Det er jo en slags dynamikk i denne type saker, når man graver, det at den avisen som er best, den som har kilde, får flere kilder. Så det gjelder å komme inn i disse sakene. Vi gjorde en stor jobb med å gå til alle departementene og be om komplette liste på alle tildelinger som er gjort til organisasjoner og stiftelser, og vi endte opp med ca. 10 000 tildelinger. Det var jo en, hva skal vi si, en ren journalistisk jobb. Arbeidskrevende, det kjenner dere til. Store forhandlinger med samtlige departementer. Så begynte vi å gå igjennom dette materialet, og det er jo da vi ser at det er uhåndterlig. Det er faktisk ikke mulig. Vi kan finne noen spor her og der, men her trenger vi hjelp. Og da vi tenkte, ok, kanskje er det nå vi skal teste ut dette, og se om vi kan få hjelp av leserne. Så vi brukte et par programmerere, designere et par dager, et par journalister et par dager, som tilrettela, systematiserte dette materialet, og så publiserte vi det på VG-nett. Det vil si at det vi publiserte var listene. Titlene på tildelingene, hvor mye penger det var snakk om, hvilket departement det var, og så videre. Og så tilgjengelig vi gjorde det på denne måten. Det var på forsiden av VG-nett, vi refererte til det i avisen, og så kunne leserne klikke inn på et enkelt departement og få komplette liste over disse tildelingene. Og det er da alt fra, i den ene enden, 5-6 000 kroner til enkeltpersoner, til i hvert fall en 10-12 tildelinger som er snakk om over 1 milliard. Så ut fra hvert av disse tipsene, eller tildelingene, så var det mulig å klikke og gi oss informasjon. Og det vi ba om var jo, sitter du på informasjon om at her er det noe som vi som journalister bør ettergå, tips oss her. Den informasjonen kom da inn til redaksjonen i denne formen. Vi kan se hvem det er som har tipset oss. Vi har kontaktinformasjon. Og så har vi feltet ute til høyre hvor vi loggfører hvilke tips vi gjør noe med, og hva som er gjort, hvem som har ansvaret. Og jeg skal snakke litt om hvordan det har gått, men først skal jeg bare vise tre eksempler på ting vi vet fungerer, som vi har jobbet med i mange år. Det ene er jo på, hva skal vi si, store hendelsesnyheter. Der er det en mekanisme. Hvis vi er gode tidlig, så blir vi relevante for mange lesere som er der, og da hjelper de oss. Så da Hurtigruta brant, så allerede fra de første minuttene så begynner det å strømme på med telefoner, bilder og så videre, som gjør at vi kan gi en veldig god dekning. Video fra båten som brant allerede etter noen minutter, video inne fra båten noen minutter senere, en masse kilde som gjør at vi får en god oversikt over den nyhetssituasjonen før våre egne journalister ankommer stedet. Så den mekanismen vet vi nå fungerer. Det sentrale er at vi må være gode tidlig, fordi når leserne som er i Ålesund leser oss, ser at vi er gode, ja, men så vil de hjelpe oss til å bli enda bedre. Det er mekanismen der, tror vi.
så har vi gjort en del projekter gjennom årene som går på å sette, prøve å sette sammen biter som lesere har hver for seg til noe som blir nyttig for alle. Og denne, var det fugleinfluensaen, René? Da var jo situasjonen at norske myndigheter hadde bestemt seg for at det skulle tilbys vaksine til alle. Den ankom Norge litt plutselig, og så hadde man glemt å lage et system for hvem skal vaksineres først, hvor og så videre. Dette var jo helt en lokal utfordring og gjaldt oss alle. Det fantes ikke noe register, ikke noe nettsted hvor man kunne gå og få vite det. Og det husker det kaoset som var da. Da lagde vi en helt lokal tjeneste hvor vi ba leserne om hjelp til å gi konkret informasjon om hver enkel kommune. I den og den kommunen, hvem skal vaksineres først, hvilken gruppe, og på hvilken helsestasjon eller skole. Da så vi at i løpet av noen få timer, så gjør leserne det detektivarbeidet, hjelper oss, hjelper hverandre, og får en helt komplett tjeneste. Det fungerer. Og så har vi sett flere eksempler på at når det er en slags, skal jeg si, en stor krise eller nasjonal krise, og vi gir leserne anledning til å hjelpe hverandre. Her var det jo haikesentralen. Mange satt fast, men noen hadde transport. Vi lagde børsen for det. Det fungerer også. Og så er det spørsmålet, da fungerer det i gravesaker? Vi snakker litt om hva som kom ut av det. Vi fikk ca. 400, eller så langt, fått 450 tips. Og hovedinntrykket er at det er god kvalitet på de tipsene, i den forstand at folk vil prosjektet vel. De er på en måte på vår side. De ønsker virkelig å være med og hjelpe til, og de synes saken er viktig. Det er hovedinntrykket. Men de fleste i antall har jo mer spørsmål. De har gått gjennom disse listene, og så ser de der og da noe som de synes ser litt muffins ut. Og så gir de oss et tips om det. De har altså ingen bakgrunnskunnskap eller innsidekunnskap som gjør de spesielt egnet. Så det er nok brorparten av de tipsene vi har fått. Men så er det da et mindretall som er veldig konkrete, som har informasjon, og som gir oss den informasjonen. Og det har ført til at vi har sjekket eller jobber med ca. 70 av disse tipsene som vi anser som interessante. Vi begynner en serie i dag. Vi har tre sider i VG i dag og publiserer nå løpende på nettet. Og denne vil gå i de neste dagene og ukene. Det kommer ca. 8-10 helt konkrete saker, ulike saker, som vi nå publiserer i de neste dagene. Og som jeg skriver, vi kommer kanskje ikke til å avsette statsrådet. Det er ikke den type informasjon, men det er svært interessante problemstillinger. Det belyser noen av de tingene vi har sett konturen av. Det vi kan kalle hils hjem-pengene spesielt. Statsrådet sørger for at det kommer penger hjem til lokalsamfunn eller til miljøer hvor de har en bakgrunn. Det tror jeg vi får belyst gjennom denne serien. Også Dagens Avis. Så har vi noen av de sakene som gikk i dagene etter at vi lanserte. Avslutningsvis se på litt læring. Dette er ingen snarvei til god journalistikk. Det er ikke sånn at du bare kan si hjelp oss, og så er man ferdig. Tvert imot, dette er veldig, veldig arbeidskrevende. Vi har brukt 8-10 journalister, ikke på heltid, men 8-10 journalister har brukt relativt mye tid på dette. I tillegg var det forberedelsene til å få ut dette materialet for departementene. Vi bruker også noen tekniske ressurser for å få til
disse systemene, men metoden fungerer. Vi får relevante tips som vi ellers ikke ville hatt. Vi har fått nye, jeg vil si svært verdifulle kilder i løpet av altså relasjoner til kilder, som jeg tror vi vil jobbe mer med fremover. Det altså en viss langsiktighet i dette. Vi har selv fått mye dypere innsikt i, i tematikken. Og så er det relasjonsbyggende som René snakker om. Det er noe med dette språket, hvor vi ikke hele tiden sier at det er vi som vet, les, men hvor det at vi er kommuniserende, som i seg selv er relasjonsbyggende, og som gir oss inngang til mer informasjon også i andre saker. Vi har sett litt på hva som kan bli bedre. Det var jo ikke en genistrek å lansere like før påske. Da er vi få på jobb, og det er da tipsene strømmer inn der og da. På den andre side, det var da saken hadde moment. Og det er viktig. Du kan ikke lansere en sånn sak, denne type invitasjon, i et vakuum. Det må ha en nyhetsmessig moment. Og så kom jo 22. juli-rettssaken rett over påske, så det har vært krevende å holde dette prosjektet, holde kontakt med de tipserne på det nivået som det fortjener med alt det andre vi har holdt på med. Så er det nok et spørsmål om vi gikk for vidt ut. Husk at vi ga bare, for det første tok vi alle departementene, så ga vi kun titlen og litt informasjon på hver enkelt. Vi la ikke ut hele tildelingsbrevene. Vi kan nok se fra andre saker at når vi spør veldig spesifikt, så er det lettere å forholde seg til enn så vidt som vi gikk ut her. Så har det gått for lang tid fra vi ba leserne om hjelp til de får noe tilbake. Og dette tror jeg er det helt sentrale i nesten alt vi holder på med rundt denne metoden for kommunikasjon og journalistikk. For det er snakk om et bytteforhold. Hvis vi kun ber om informasjon og ber om hjelp, den der GPS-en din, ikke sant, den smaker litt av det. Da er vi nærmest litt late. Kan ikke dere bare gjøre jobben for oss? Da er det ikke et bytteforhold. Da fungerer det ikke. Det tror jeg vi ser ganske tydelig. Så det må være et bytteforhold. Så er spørsmålet hva vi skal gi tilbake. Og det vi i hvert fall skal gi tilbake er jo journalistikk. Men det at det tar så lang tid fra vi inviterte til det blir til det materialiserer seg i journalistikk, det er problematisk. Og vi ser nok at de prosjektene hvor det skjer noe umiddelbart, viser seg å være mye bedre. Og jeg tror dette henger sammen med noen forventninger som er bygd opp i sosiale medier, hvor det er direkte kontakt hele tiden. Du er vant til å gi og ta, men det skjer i nået. Jeg tror at neste gang vi prøver oss på denne metoden, så vil vi lete etter saker hvor vi mer umiddelbart kan vise at det skjer noe. Og siden tekstreklameutvalget ikke har lagt frem sin nye innstilling enda, så er det vel fortsatt mulig å reklamere for at ansvaret for denne typen journalistikk i VG, den jobben er ledig. Etter René, så hvis noen er kallet, så er søknadsfristen om noen dager. Takk.